Velkommen til morgenpodden med Aina og Mari. En podcast der vi snakker om helse, det store bildet. Sa du at du hadde vært på trening i dag, Aina? Ja da, jeg har ikke vært på trening, men jeg har trent utenfor der jeg bor. Så da, nå har vi endelig fått litt vektplater og sånn, så da fikk jeg endelig trent litt skikkelig. Det var veldig deilig. Det er digg å kjenne Åh. at man blir sterkere. Ja, veldig. Jeg er ganske svak fortsatt, men jeg er spesielt i armene. Men jeg har endelig klart å gå igjen. På mandag så trente jeg vekter, og da hadde jeg ikke trent uka før, fordi at vi hadde, ja, det var noen sykdom i huset. Og så jeg klarte nesten ikke å gå på onsdag, alltid 2 dager etterpå, det er det verste. Og når man Ja. trener jevnlig, sånn regelmessig, så blir det stille. Da er det ikke noe problem. Men når du ikke gjør det, jeg klarte jo nesten ikke å gå. Og TMI, men å sette seg ned på do, det var litt vanskelig. You simply don't go Men jeg to kjenner at toilet after leg day. Nei! Godt poeng. Men ellers gikk det bra. Jeg begynner å bli liksom, altså Scott to press, det liksom, jeg begynner å, jeg tør litt mer, men jeg ikke helt der jeg var, men det kommer nok tilbake. Det gjør det. Men god morgen i hvert fall. Jo, god morgen. Og så har vi med oss en, og jeg tipper dere har hørt en liten mørk stemme i bakgrunnen som ikke høres som hverken meg eller Mari. Og det er Erik. Hei, har du hei. lyst til å fortelle litt om deg selv? Ja, kan jo alltid se. Jeg heter Erik Nazareno, 37 år gammel mann som bor i Drammen. Har 3 barn og jobber som personlig trener og kostholdsveileder. Har gjort det de siste 10 årene og trives veldig godt med det. Jeg kommer fra en bakgrunn som selger, og jeg kjente det at det var ikke det jeg hadde lyst til å gjøre resten av livet mitt. Ringe ned folk eller stå og banke på døra dem, så prakke på dem det ene og det andre. Så litt mer givende jobb det jeg har nå, kan du si. Det skjønner jeg. Ja, det skjønner jeg godt. Det kan være vanskelig sikkert også selge ting hvis man ikke nødvendigvis tror på det man selger også. For som kostholdsveileder og personlig trener, så du er på en måte et produkt av produktet. Du tror på det du gjør. Og det er litt lettere Absolutt. Også. For det er på en måte en selgerjobb du har uansett, men du selger noe som er gull, da. Ja, og så er det jo ikke, altså, jeg vet ikke, jeg ser på en måte ikke det som, på det som salg i den forstand. Altså, det er jo du som investerer i din egen helse. Jeg hjelper deg bare på veien videre for at, unnskyld, for at du skal ha best mulig forutsetninger. Ja. Så, men Helt det er salg. Det er noe viktig, da. Ja, men ikke det tradisjonelle forstanden, hvor du liksom bare, her kommer jeg og kjøper tingene mine. Men du sa noe veldig viktig nå, det snakker vi om en del også, Aina, det med å investere seg selv. Fordi at det er Ja. Ikke billig å ha personlig trener, og det er ikke billig å bruke kostholdsveileder og alt sånt der, men til syvende og sist da, hva er det som kommer til å koste deg penger, ikke nødvendigvis penger, men tid, helse, det er å ikke gjøre disse tingene, sant? Ser du mye av det? At folk har fått litt sånn kniven på strupen, at de bare, nå må jeg faktisk gjøre noe, ser du litt av det i jobben din? Ja, det var mer av det før. Nå har det vært litt utfordrende i det siste, fordi at folk sliter litt mer økonomisk. Så det her er jo også min jobb. De tjenestene er jo noe av det første som ryker ut av vinduet. Men det er jo veldig mange som gjerne vil prøve på egen hånd, og det er kjempebra. Det viktigste er at folk gjør noe. Men den kniven på strupen, jeg følte at det var mye mer av det, spesielt før covid. Før covid så var det liksom, det virket som folk følte litt mer på presset, og etter første nedstengning så ble det mer stuereint å trene ute og trene hjemme, og det er kjempebra, veldig positivt, altså både på egenhånd og i gruppesetting, men det gjør at det blir litt mer utfordrende for meg da, å få inn kunder i min jobb, men så får man bare prøve å tilpasse seg markedet og tilby tjenestene sine på andre måter, så man treffer folk uansett. Men er det ikke litt trist at det er det første som går? At det blir sett på som en luksus? Jo, men altså folk dropper tannlege, legesjekk, altså alt mulig egentlig. Bortsett fra den nye iPhone da. Den nye iPhone eller Louis Vuitton-bagen, det er viktig. Det er superviktig. Men med helsa, både fysisk og psykisk, det er ikke så viktig. Dessverre. Og det, men, og det er jo utrolig synd, for jeg tenker at mitt syn på det her er jo at har du ikke helse, så har du egentlig veldig lite. Det er mitt syn på det.
Har du ikke helsa di, så er det veldig mye ellers du ikke får til. Altså sånn, hvis du skal på en måte, altså jeg kan snakke, nå snakker jeg like mye for meg sjøl, men altså sånn, hvis ikke jeg hadde tatt vare på meg selv, så er det veldig mye jeg vet at jeg ikke hadde klart. I forhold Ja. til utbrenthet, kroniske lidelser, altså sånne type ting. Hvis ikke jeg tar bedre vare på meg selv, så ja, da hadde jeg kanskje ikke orka å gå de lange turene jeg liker å gå. Jeg hadde kanskje ikke takla å trene på den måten jeg gjør. Men jeg gjør det fordi jeg vet det er bra for meg. Og det er noe med det, altså. Man tenker ikke alltid over hva man utsetter. Altså som du sa, i forhold til man utsetter det ene og det andre, ja. Men det er ofte helsa det går utover, da. Det er akkurat det, og det Man er kjempesynd. velger, ja, fordi man altså, man velger kanskje å altså, det er ikke det jeg snakker om, men jeg må bare få det ut. Men jeg tenker sånn, man velger kanskje bort bra mat, for eksempel, da. Ja. Man velger bort det for å Nei, men jeg må jo få lov til å kose meg, type ting. Ja, men jeg må jo få lov til å Jeg må jo få lov til å Og så koster jo det kanskje like mye som det ville til slutt, da. Som det ville gjort og tenkt, jeg må ta vare på meg selv. Og jeg sitter ikke nå og sier at du ikke skal få lov å kose deg. Jeg koser meg masse, jeg. Har det kjempefint. Jeg koser meg masse. Men det er bare de derre små valg, da. Ett skritt av gangen. Og Men da sånn i Vær så forhold god. til det der, jeg tror det er liksom folk prøver bare å finne en unnskyldning for Ja. å ikke gjøre de vanskelige tinga. For det å ta vare på helsa si, altså gjøre sunnere valg, være litt mer aktiv, det er ofte en ganske stor terskel på det for mange. I hvert fall Det er hvis det. man har vært inaktiv lenge, så da er det lettere å si ja, men det går bra, man skal nyte livet også. Altså ja, man skal det, men Ja. liksom, hva skal man si, det skal være en balanse på det, da. Eller burde i hvert Ja. fall være en balanse på det. Ja. Det er nettopp det. Og så tenker jeg at det er ikke noe motsetning heller å spise bra og å kose seg. Nei, absolutt ikke. Det Det her er snakker vi ikke om det. så ofte også. Men jeg tror det er det å snakke Balanse! Det er balanse, men vi har snakka om det før også, da. At når man skal altså For det første så tror jeg at det der med å passe på seg selv og ta vare på seg selv, du ser ikke noen resultater med en gang. Det er et langtidsprosjekt. Det er et livsstil, det er jo ikke derfor det kalles Det livsstil, for det er jo hele livet. Og er så er det noe med det at når vi skal gjennomgå forandringer, så stritter jo kroppen imot, for den vet jo ikke hva den går til, ikke sant? Så nei. Men du, vi hadde jo et lite sånn slags tema som vi hadde lyst til å snakke litt med deg om. Du, men det var litt morsomt, Aina, for du ringte meg i dag og bare 'Å, vet du hva, nå var jeg akkurat og trente.' Hva var det du tenkte da? Jeg tenkte midt i min situps, holdt jeg på å si, seanse der, så tenkte jeg å, nyttårsforsetter er så teit! Det var det jeg tenkte. Åssen poppa det opp i huet ditt, da? Var fordi jeg tenkte nei, dette her, akkurat nå gikk det så bra med x antall kilo på situpsen min, mens jeg da, ja, så neste gang skal jeg ta mer, tenkte jeg. Og så begynte jeg liksom sånn. Og da er jeg har sånn type brainstorming-hjerne, så da hopper den til neste tanke, som da var Ja, det er jo ikke så lenge til 1. januar, så ikke sant? Er det nå Så rushet og begynner for deg, Erik? Hva sa du? Er det nå rushet begynner for deg med folk som allerede vil planlegge nyttårsforsetter, eller? Egentlig ikke. Nå kommer julestresset først, og så slutten av første uka, starten av andre uka i januar, så begynner folk å bli litt svett i trøya. Og da er det sånn, nå vil jeg gjøre alt i hele verden som jeg aldri har gjort før. Skal begynne å spise sunt, bevege seg mer. Altså være aktiv 7 dager i uka, kutte ut alt av godteri og alle nytelser omtrent. Altså, ja, det funker ikke, men også veldig mange ønsker det, da. Hvordan Det møter du de menneskene?
Man må jo prøve å møte dem der de er, men igjen da med en forventningsavklaring at ja, jeg skjønner at du vil, men hvis du blir med meg og tar et par steg tilbake og ser liksom på, har du prøvd å gjøre det her før? Så er det veldig mange som sier at ja, jeg har det. Det har ikke gått bra. Jeg har prøvd med trener, jeg har prøvd uten trener. Og liksom prøve å finne, altså få folk til å finne ut av selv da, hva er det som har gjort at det ikke har funka. For det av erfaring, det er jo det at alle skal gjøre alt på en gang istedenfor å ta én ting av gangen. Så jeg vet ikke hvordan erfaring dere har selv med nyttårsforsetter, om dere har hatt, og om det har gått bra eller ikke. Hvem skal gå først? Du? Det var du som Jeg? hadde en grimase, så jeg syns du skal Nei, begynne. men jeg tror vi har vel alle liksom Det er jo sånn tradisjon, da. Har du noe nyttårsforsett? Ja, jeg skal, liksom. Så jeg tror vi alle har gjort det. Jeg har jo egentlig aldri sånn likt å trene før nå. Eller for noen år siden, da. Men det har blitt sett på som en sånn straff, egentlig, i mitt hue. Det har ikke vært noe jeg har syntes vært noe ålreit i det hele tatt. Og fordi også at jeg ikke har hatt noe særlig kunnskap om hvordan å spise på en måte som gjør at jeg ikke må tenke på hvor mye jeg spiser. Nå kan jeg jo spise så mye jeg vil omtrent, men jeg vil jo ikke spise så mye da, men jeg kan spise så mye jeg vil omtrent uten at det er noe problem, fordi at jeg spiser bare litt annerledes enn det jeg gjorde før. Men før jeg liksom skjønte det, så var jo nyttårsforsett sånn, ja, da skal jeg gå ned 5 kilo, liksom. Mens, så jeg har jo ikke hatt noen gode erfaringer med det, men jeg skjønner jo hvorfor det er nå. Og det, eller jeg tror jeg skjønner det, og det jeg tror jeg har forstått, er jo det at da begynner man jo her oppe. Og da har man bare én vei å gå, og det er ned. Istedenfor jeg har intensjoner om at til neste år så har jeg lyst til å jobbe meg opp mot, ikke sant, og gjøre sånn og sånn. Så jeg har hatt litt dårlige erfaringer med det. Jeg tror det er litt sånn kulturelt, da, at vi alle skal liksom sette oss sånne big hairy goals, ikke sant? Da er fallhøyden veldig stor. Så det er egentlig, ja, litt min erfaring. Hva med deg nå? Du som ikke skjærer til grimase. Vet du hva? Altså, jeg har egentlig aldri pleid å sette noen nyttårsforsetter. Fordi at jeg ja, aldri, er kanskje feil å si, jeg gjorde kanskje det i tenåra, men så skjønte jeg veldig fort at det ikke var noe poeng med meg. Fordi at 2 uker inn, da var jeg ferdig. Liksom, det var bare sånn å ja, nei, ja, nei, jeg gidder ikke mer. Det var veldig sånn. Sånn at ja, for et par tre, jeg husker ikke helt når det var, et par 3 år siden, tror jeg, så var jeg litt fed up med hele nyttårsforsett-greier på mail og reklamer og blæh. Og da tenkte jeg at nei, vet du hva, nå har jeg lyst til å lage en Så lagde jeg et innlegg på instaen min om det, hvor jeg skrev at i år skal jeg ikke ha Nei, det var noe i den duren at i år skal jeg ikke ha nyttårsforsetter, men jeg har nyttårsfortsetter med T. Ja, det er Fordi bra. at det er noe med det å fortsette å gjøre det som du vet er bra for deg, som du har begynt med, da. Og det handler ikke om å ta de derre store, ja, store, hårete valga kanskje der og da. At å, jeg skal trene hver dag, og jeg skal Ikke sant? Jeg skal ikke spise noe sjokolade på 2 måneder! Eller liksom den derre Ja. Den Og alt så eller tenkte ingenting. Ja, veldig! Og da tenkte jeg nei, vet du hva? Da er det mye bedre å tenke at ok, vet du hva, jeg fortsetter med å drikke det store glasset vannet når jeg står opp. Jeg kan fortsette å gå meg x antall lange turer i uka, som jeg allerede gjør. Og liksom tenke at det heller Ok, det du allerede gjør, er egentlig veldig bra. Og så hvis det da er noe du har lyst til å ja, å gjøre mer av, kanskje, da. Så heller tenk at ok, jeg legger til så og så mange minutter, eller så og så Altså én gang i uka til, for eksempel. Eller altså et eller annet som kanskje kan legge på litt, da. Men det handler for meg, og som jeg tror også gjelder for oss andre òg, men jeg tenker at litt og litt i riktig retning er et clou. Absolutt. Ja. Men hva er ditt forhold til det, Erik?
Jeg hadde nyttårsforsettet før, men jeg er også litt sånn samme sånn som deg. Så blir det litt at man tenker at ok, greit, nå har jeg prøvd, og jeg har feila, jeg har prøvd, og jeg har feila. Og så blir det litt sånn, jo, men jeg har de samme forutsetningene 1.1. som jeg hadde 31.12. Så igjen, det er litt ekkelt å bare fortsette på den gode stimen som man har, og så heller bare legge til litt ekstra. Men litt sånn i forhold til at det er sikkert andre som hører på her, som ikke har en fortsetter, men som begynner fra ingenting. Det som jeg tror er for veldig mange, det er et, kall det, press fra omverdenen også, til at du skal gjøre alt på en gang, istedenfor at det blir at jo, men ok, men da begynner jeg med å gå én tur, da. 10 minutter, kvarter, én gang i uka, og så kan man heller bygge på det. Sånn at man skal heller finne gleden i den aktiviteten man skal gjøre, istedenfor å gjøre det man tror at alle andre forventer av deg. Altså, nå skal du tegne et gymmedlemskap, trene 5 dager i uka, skal bare spise lavkarbo eller vegansk diett neste halvåret for å komme i form til sommeren, for eksempel, da. Så det er litt den derre hvor begynner man? Fordi vi har jo en plattform som vi har starta fra. Så jeg vet ikke hvordan dere føler det er. Altså fra de dere kjenner, da, som kanskje ikke har hatt noe sted å starte, om dere har prata med de eller hørt hvorfor de velger å skulle gjøre alle tingene på en gang, om det er noe spesielt som ligger bak det, da. Det er et veldig godt spørsmål. Jeg vet ikke om jeg har et sånn veldig godt svar, bortsett fra at jeg tror at veldig mange får sånn nei, nå er det nok. Nå holder det. Nå må jeg gjøre noe. Og så blir det blir en sånn stor greie. At nå føler jeg meg så dritt, eller så hva det nå enn er. At nå må jeg på en måte sette i gang og bare gjøre en endring. Og så tror jeg kanskje at det er at man ser rundt på alle andre rundt seg som tilsynelatende har alt på stell. Og så ser man men den personen der, for eksempel, som man liker å sammenligne seg med, de lager jo alltid råvarebasert mat, og de trener jo alltid, og de ser jo alltid så liksom, well put together, og de har alltid fine negler, ikke sant? Altså, uten at man på en måte forstår eventuelt hva de ofrer for å ha det sånn, hva slags mental helse de har, eller på en måte hvor lang tid det har tatt for dem også innarbeide dette her som en vane. For jeg tror ikke det er sånn egentlig at de av oss som har en del gode vaner, at vi har bare gjort alt på en gang. Det var det i hvert fall ikke for meg. Det kommer liksom litt etter litt. Så de som har kjent meg lenge, de vet jo det. Men de som har blitt kjent med meg nå, de bare 'Å, jeg kunne ikke gjort det du gjør fordi at du gjør så mye', og bla. Men det har jo ikke kommet av seg sjøl. Men jeg tror kanskje at vi sammenligner oss med de som istedenfor de som er på liksom kapittel 2 i boka si. Når vi er på kapittel 1, så sammenligner vi oss med de som har lest ferdig hele serien. Og da er vi på en måte dømt til å feile litt. Så jeg prøver, men det er litt vanskelig, fordi jeg prøver også å ha den forventningsavklaringen med folk jeg snakker med, og så si sånne ting som ja, men ok, hvis du drikker 3 kopper kaffe om dagen, og du har 2 sukkerbiter i hver, så ta 1 sukkerbit, da. Ikke sant? Og så begynner du der. Og så hvis du går 1 tur om dagen, kan du legge inn 1 oppoverbakke. Kan du gjøre det, for eksempel? Men så tror jeg også at vi er litt sånn vant til det der som på godt norsk heter instant gratification. Jeg vet ikke hva det heter på norsk. Altså sånn at vi vil ha resultatet med en gang, da. Helst for 5 minutter siden. Ja, Ja. gjerne helst i går også, tenker jeg. Men det er Ja. jo det som har Ja. blitt, og som alt skal skje så fort som mulig. Altså, det er jo dessverre den tida vi lever i. Men samtidig Men tenker hvordan jeg deal... Ja, unnskyld. Nei, det går fint. Samtidig Beina tenker jeg først. også det Beina at først. i forhold til det med at man gjerne vil ha resultatet helst i går, så tenker jeg også at så har man også sånn at veldig mange tenker kanskje, iallfall sånn som jeg kjenner jo flere, som kan fort si ja, nei, men nå er vi jo i oktober allerede, så da kan jeg like gjerne vente til 1. januar. Ja. At man venter til den dagen. Og så er det litt sånn, ja, liksom som det du sa i stad, Erik, at ja, men du har samme utgangspunkt 31. desember som 1. januar. Det har jo på en måte ikke endra seg så veldig mye. Men man Nei. tenker veldig fort at
Nei, men nå skal vi storkose oss hele desember, og så bare bang! Og det er litt sånn, litt, kanskje min erfaring i det også da, er jo at ja, vi kan storkose oss hele desember, og da blir kroppen vår vant til akkurat det. Og så skal du bare forvente at du kan gå totalt cold turkey det 1. januar. Og så bare, sånn, da skal jeg sulte meg. Altså, det er litt sånn der, Ja. som du sa i stad, all or nothing. Altså, det er veldig den, og altså, men jeg vet jo at jeg har jo vært sånn, jeg òg, men ikke i forhold til 31. desember til 1. januar. Men fra den ene til den andre. Ok, neste mandag, da. Ikke sant? Og for Men det meg også er jo da. typisk, da. Ja, men ikke sant? Det vet jo ikke alle her, men jeg vet at du kjenner meg. Og jeg er jo en sånn person som ikke bare skal jeg liksom skal ta alt eller ingenting, men jeg kan fort bli spesielt sånn på trening at nei, jeg fikk det ikke til nå. Nei, men da gidder jeg ikke. Så tar jeg det neste uke isteden. Og da når jeg kommer neste uke, da blir det skikkelig ille. Og da må jeg få det til. Men så tenker jeg at akkurat den der det sitter nok langt inne hos mange, og ikke bare hos meg. Jeg kjenner mange, jeg, som sikkert kjenner seg igjen i det der. Og det er noe med det å da ta det litt og litt. Ikke forvent at du kan løfte liksom 60 kilo første gangen du skal ta for eksempel brystpress. For eksempel. Men der også er det å se på de som har gjort ingenting, og de som har gjort noe før. De gjør jo gjerne det samme. De kommer inn, Ja. og så skal de begynne ganske høyt oppe. Og så Ja. er det den Når du mangler den mestringa der, Ja. det var som Marie sa i stad, du faller ganske hardt ned når det ikke Ja. funker, og så gir du opp etter ja, det er vel 4 til 8 uker, så er folk dette av, de som ikke klarer å ta litt og Ja. litt, da. Men det er vel fordi man blir skuffa. Hilsen meg. Jeg har en datter også som er litt lik deg, som hvis ikke hun klarer alle glosene sine på første forsøk, så klikker hun i vinkel og ligger og slår nevene i bordet og griner og skal gi opp. Høres ut som idealklienten du har her, Erik. Aina, altså. Jeg liker utfordringer, så det går helt fint. Jeg fikk jo gleden av å jobbe med Aina ganske lenge, både én til én og i gruppesetting, før hun flytta av gårde til Spania og bare droppa meg i kulda her. Og bare, faen, altså. Jeg håper virkelig at du koser deg, og at dere har det bra der, både du og Thomas. Og det var ikke sånn ment. Nei, Men jo, jeg veit. jeg syns jo som fagperson, hvis man skal si det. Jeg syns jo sånne utfordringer er veldig spennende. Fordi at jeg får da muligheten til å kunne hjelpe folk å lære seg å bremse ned. Alle kan gi gass, det er ikke noe kunst. Men da ryker du rett i en fjellvegg eller ut i sjøen et eller annet sted etter hvert, hvis ikke du kan slippe den gassen og bremse litt. Der tror jeg de aller fleste har litt å lære om dagen. Sånn, den instant gratification, instant rewards, alt dette her. Det har gått såpass langt at folk liksom, de sliter enten med at de ikke får det fort nok, eller så er det den procrastination, sånn som du sa, at du utsetter det. Hvem er det ikke som har hatt en to do-list på 50 punkter, og så bare ja, det går bra, jeg tar det i morgen. Tar det neste uke, og så blir det neste måned. Og så er det sånn, nå er det oktober, jeg venter til januar, jeg istedenfor. Ja. Sånn, istedenfor å bare ta de enkleste tinga på lista først. Begynn smått, gjør det enkelt. Rydde ut kjøkkenskapet for mindre bra mat. Altså, har du triggermat hjemme, altså ting som altså, cookies, hva enn det er som gjør at du overspiser eller har et mindre sunt forhold til mat, har du det hjemme, så ender du opp med å spise det til slutt. Så det er jo et kjempefint sted å begynne. Altså, bare ta vekk de tingene som gjør det lett for deg å ha en mindre sunn livsstil, da. Tilrettelegg hjemmearenaen din først, for at det skal være enklere å
og bygge seg opp, så kan man ta det videre igjen. Igjen da, det er det som vi har vært inne på, steg for steg, begynne litt og litt. Det er viktig det du sier der i forhold til barn også, som det vet du sikkert alt om òg, at når vi kommer inn i desember nå, jeg kjenner at det koker inni meg fordi barna mine blir tilbudt godteri liksom left, right and center, og så blir jeg den som er storesøsterguden som må si nei, fordi at noen må jo ha litt moderasjon, liksom. Men altså, det som er bra, det er jo at i huset vårt, ja, vi har jo snop for all del. Jeg fant Smash på mitt lokale supermarkeds online shop, skal du vite. Så det var jo stor glede. Men det er jo ikke sånn at vi spiser det hele tiden. Men poenget mitt med det her var å si at det der med å ha ditt hjem som et sånt sted hvor det er trygt, liksom, da. Det er jo bra ting for barna dine også, for at når de går ut, og du har litt eldre barn enn meg også, når de går ut og har en del selvstendighet og som skal ta egne valg, så er det jo ikke alltid vi har kontroll over det som foreldre heller. Eller vi har jo ikke det. Og da er det én greit å vite at de har fått litt opplæring hjemmefra, og to at i hvert fall det som er hjemme, da, er av god kvalitet, sånn at de har den basisen eller basen dekka, tenker jeg er Absolutt. litt fint også. Ja. Så det, men det er Det et er. kjempebra tips at man begynner med å kanskje rydde opp litt igjen hjemme i ting. Har du noen andre sånn som en lavterskeltilbud, tenker jeg nå sånn. Hva annet ville du sagt til folk som bare jeg veit ikke hvor jeg skal begynne, hva foreslår du? Superenkelt. Altså, når du skal til butikken, litt avhengig av distansen selvfølgelig, men gå til butikken når du skal handle istedenfor å kjøre bil. Altså, jeg har naboer, jeg tror jeg bor kanskje 200 meter fra Rema 1000. De tar bilen bort. Altså, rusler bort istedenfor å ta bilen. Når du er på jobb, hvis du jobber i andre eller tredje etasje, dropp heisen, ta trappa istedenfor. Så gjør de småtinga, for alle de små tinga på slutten av dagen, så er det blitt en ganske stor innsats allikevel. Og så igjen så kan man bygge på det. Sant? Plutselig så har du gått til butikken, du har vært opp og ned trappa på jobb 5 ganger i løpet av dagen. Du har et ålreit, hva skal man si, kall det hjemmemiljø, da, hvor ikke du har et helskap dedikert til snacks og godteri. Og da har du kommet ganske langt på veien, og da vil det forhåpentligvis for veldig mange være enklere å ta et nytt steg igjen. F.eks. at ja, så kanskje man begynner å jogge eller gå en tur i skogen. Kanskje man begynner å gjøre noen egenvektsøvelser hjemme i stua. Og hvis man liker det, så kan man fortsette med det, eller så kan man bare bygge på de hverdagsaktivitetene også. Altså, følge barna til skolen, f.eks. Gå til skolen, og så går du til jobb etterpå. Så det er veldig enkelt, egentlig, men vi prøver å Jeg vet ikke om vi prøver, det blir kanskje feil å si, men vi overkompliserer ting. For det er sånn, ja, men hvis jeg skal være i fysisk aktivitet, så må jeg på gymmet, jeg må jogge på mølla i en halvtime, og så må jeg løfte vekter i en time etterpå. Kan bare spise kjip, smakløs mat som ikke jeg liker. Men det er jo ikke sånn det egentlig er. Det er så mye mer til det, men det virker som om det er den der lille Instagram-ramma til de supertrente, vellykka menneskene. Det er det som har blitt innprinta på folk. At ja, men hvis ikke jeg spiser ris, biff og brokkoli til alle måltider og trener 5-6 timer om dagen, så kommer jeg aldri til å lykkes. Og vi må liksom prøve å få det litt vekk også. Den innprinten fra sosiale medier, altså TikTok, Facebook, Insta. Altså Twitter også, for den saks skyld, eller X heter det vel nå, unnskyld. Så jeg skal ikke fornærme noen. Snapchat. Plutselig kaller. Så ja, det også. Så, ja, alle andre gjør sin greie der, og det er kjempefint, og man kan hente noe inspirasjon, men man må først og fremst gå ut ifra sitt eget utgangspunkt, da. Det er som du sa, du kan ikke sammenligne ditt kapittel 1 med noen andre som er ferdig med hele serien. Det funker ikke. Da kommer du aldri til å nå opp uansett. Nei, og det er jo en serie også som aldri ender. For det er jo, vi snakker igjen også, det her er en annen ting som jeg tror det er litt viktig å få med seg når vi snakker om nyttårsforsetter, og kanskje liksom hvorfor vi ikke er så fan av dem. Det er kjempefint å gjøre endringer. Hvis noen kommer til meg og sier 'Mari, kan du hjelpe meg? Jeg har lyst til å endre noe.' Hurra, liksom, da. Jeg jubler for det. Men det må ikke Ja. være en sånn greie hvor man liksom setter seg opp for å liksom feile. Og det er fordi at det er også sånn at det er ikke et prosjekt som blir ferdig. Det er evigvarende, ikke sant? Det er en ting du gjør
hver dag, dag ut og dag inn. Men også, jeg tror kanskje man merker at man har gjort det til en livsstil, da. Så, i dag så kjørte vi opp på skolen. Vi er et stykke å gå. Vi er liksom 20 minutter opp og bakke til skolen. I dag kjørte vi fordi at vi skulle ha med en del ting som vi skulle levere, og da det hadde blitt litt vel heftig og bært det hele veien oppover med en baby, så da kjørte vi. Men jeg kjenner jo nå at det har blitt en sånn vane for meg å få inn alle de skrittene. Det blir sånn 10-15 000 skritt i løpet av en dag. Og det har blitt så vane for meg at nå kjenner jeg at det og jeg skal ikke gå tur med hunden i dag, bortsett fra kanskje litt senere. Og nå tenker jeg litt sånn, åh, jeg kjenner at jeg bør bevege meg. Og da merker jeg at det her har blitt en såpass god vane at nå er det noe jeg har lyst til. Ikke noe jeg må. Det er blitt en så god ting. Og det tenker jeg at det må være noe vi må jobbe for også. At vi bygger inn ting som en livsstil til et så at det blir så en stor del av oss, da, at vi må ha det. Ikke på en sånn der crazy, sånn der obsessiv, addictiv greie, men at man liksom, dette her trenger jeg for å føle meg vel. Jeg må få gått litt. Tenker jeg. Det er Ja. kjempeviktig. Men du sier noe der, for det også er en ting som jeg tror er grunnen til at veldig mange feiler, at de føler at det er en tvang. Det er ikke noe de vil, men de føler tvang til å gjøre de tinga her, fordi det er forventa av deg. Så har du kanskje vennegjengen din, så har du 2-3 stykker som gjør det tålelig greit og har ting ganske på stell i forhold til en sunn livsstil, og så har du de andre som gjerne vil nå opp, og så har ikke du lyst til å være sistemann ut som sitter der og sier nei, men jeg har det greit i sofaen med chipsen min og alt dette her. Og så igjen, det er ikke noe i veien for å gjøre det med jevne mellomrom, men det er den balansen. Så det å liksom føle at man må fordi alle andre gjør det, og det er forventa. Altså, jeg kan ikke være noe dårligere enn de andre. Det er jo ikke en god ting. Og det gjelder jo alle områder i livet. Altså, hvis du føler at du blir pressa til noe, så vil du være mye mindre sannsynlig at du holder deg til det over tid. Fordi det er ikke din egen avgjørelse. Du tar ikke eierskap til den følelsen og det du holder på med, på samme måte som hvis du føler at vet du hva, dette her er noe jeg virkelig vil gjøre. Og gjør det fram til det har blitt en vane som sitter godt, da. Det er jo akkurat det. Jeg ville ikke begynne å trene, jeg. Så dritkjedelig. Og så så jeg venn etter venn på Facebook, det her er mange år siden, som registrerte seg med en sånn PT som har satt opp online sessions fordi at det var vel rett før lockdown. Og de bare postet hver dag på Facebook om hvor godt de følte seg innvendig og fysisk, og de så bra ut. Og til slutt så fikk jeg jo skikkelig FOMO. Og jeg tenkte sånn, jeg kommer til å hate det, for at jeg har alltid hata trening. Og det blei jo fort sånn at jeg trente 5 dager i uka, for jeg syntes det var dritgøy. Og jeg følte meg altså, og det er jo vi må ha lov til å si også at det er skikkelig digg å føle seg digg òg. At man føler at du, nå kan jeg føler jeg meg litt snasen her. For nå har jeg holdt på så lenge og føler jeg meg i god form. Og føler jeg er vel psykisk, men jeg føler meg fysisk vel også. Men da ble det mer sånn at jeg ble inspirert av de vennene mine jeg så, da. For at de følte seg så vel, og de at det her Men jeg tror at hvis det hadde kommet fra et sted når jeg hadde begynt å trene litt, så tror jeg det hadde satt meg på bakbeina, altså. Tror ikke jeg hadde hatt lyst. Nei, men du sier noe der. Det er et veldig godt poeng, egentlig. Men jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen der, altså. Jeg har en tanke som jeg Men har lyst hvordan til møter å du disse menneskene? Ja. Jeg har en tanke jeg har lyst til Del å tanken din. bare Ja. Sommerkroppen kontra helårskroppen. Ja. Kan vi snakke om Altså, det? Vær så snill. det Ikke sånn bikini som bodies start in winter? Er det ikke noe sånn, da? Sant. Altså, jeg har mine egne meninger på det. Altså, jeg er litt sånn ja, du kan spisse formen bitte litt mot sommeren hvis du vil det, men den derre sommerkropp-pressfølelsen sånn, du gjør ikke, unnskyld norsken min, du gjør ikke en dritt fra august til mars. Så kommer mars, så bare å, jeg skal, det er sommer snart, ja. Jeg skal på stranda.
Og så skal du stresse deg gjennom 12-ish uker og bare pine deg sjøl. Og så lever du på øl, grillmat og is hele sommeren. Og så tar du piano hele vinteren, og så er du på'n igjen. Altså, Ja. det er jo ikke sunt. Altså, da gjør du det ikke nødvendigvis fordi det er en livsstil. Altså, du har ikke lyst til Nei. å ha en sunn livsstil sånn. Du gjør det fordi at, ja, ok, det er ingenting galt med å se bra ut, men at Nei. man da skal kanskje altså påføre seg sjøl så mye unødvendig stress, og eventuelt også bruke preparater for å hjelpe seg på vei. For det er veldig mange som ikke når de måla på de 8 til 12 ukene før de skal på stranda. Så ja, det er litt sånn min mening, helårskroppen, den er fin, og så kan du spisse det litt. Litt som en idrettsutøver. Du holder formen din Ja. jevnt over hele tida, og så kan du spisse litt før en konkurranse. Så er du med, vær klar hele tida, så slipper du å bli klar på kort tid seinere. Ikke sant? Og så, Ja. ja, og så tenker jeg også at i forhold til fordi, hvorfor jeg sier det, er jo fordi at det handler jo om en livsstilsendring. Altså egentlig så gjør det jo det. Det er bare det at man ja, for meg så er det litt sånn det samme som nyttårsforsett. Fordi at Ja. du skal liksom Nei, men nå må jeg huske på sommeren. Men så er det jo da at så er det jo sånn at våren har jo veldig masse inneklemte dager og helligdager, og det er ikke måte på, liksom. Det er 17. mai, og det er påske, og det er 'Påskefjellet, her er vi'. Altså, det er liksom Og da, apropos grillmat og øl og godteri og liksom alt skal skje, da. Så det er noe med den derre Ja. Realismen. Jeg er ikke negativ, jeg er jo ikke det. Det er jo, altså, jeg er jo enig med deg, Erik, men det er bare det at Da går det an å tenke på det litt før, og så gjør det på en bedre måte enn å tenke fra i dag til i morgen. Pang! Men Tenker du sa jeg. noe, Erik, om at det lager så mye stress i kroppen. I forhold til din rolle som kostholdsveileder, så har du sikkert noen tanker om stress også i forhold til helse, i forhold til altså, det er jo ikke bra for psykisk helse, men det er jo ikke bra for den fysiske helsa vår heller, å ha blitt utsatt Nei. for alt det stresset. Nei, og derfor så er det sånn, restitusjon er jo minst like viktig som alt annet. Altså, stress, altså det er jo veldig mye som er stress. Altså, trening er jo også en form for stress. Det kan være positivt, og det kan være negativt, det er litt sånn avhengig av. Det samme også kosthold. Altså, kosthold går jo veldig ofte over til å bli noe man ikke tenker på i den forstand. Og det er ikke noe man stresser med når man først har fått det inn som en vane, men det er utrolig stort stressmoment for veldig mange når de starter altså, å gå fra å spise Mac-en, Subway, you name it, og så skal du prøve det som du skal begynne å handle inn, du skal planlegge maten din, du skal lære deg oppskrifter, kanskje du til og med må lære deg hvordan du skal lage maten, for du har ikke lagd mat sjøl siden du sto og holdt på med mor på kjøkkenet. Det blir så veldig mange nye elementer. Sånn at det også er en sånn overveldende ting som gjør at folk ikke føler mestring, og så møter dem på veggen, og så blir det en ny sånn, altså, jeg vil ikke kalle det psykisk krasj, men det blir en sånn psykisk nedgang fordi du føler ikke mestring. Så det blir bare en ny ting som du kanskje ja, jeg er bare ikke flink til det her heller. Og så har du en ny ball som ruller, men det er jo et helt annet tema igjen da, selvfølgelig. Selv om de henger veldig ofte sammen, men det blir jo såpass stort igjen hvis man skal begynne å bevege seg inn på det, at det er liksom ikke helt til, det er ikke helt til nyttårsforsettspraten, selv om det er det, da, men Ja, men for det, du sier jo noe, det er fordi det er ikke det, men det er det. For jeg tror veldig mye henger jo sammen. Kanskje noen av oss er så redd for å feile at vi ikke prøver engang. Det var jo meg. Nei, jeg tror kanskje alt henger sammen. Vi er så redd for å feile, og vi er så nervøse, og vi er kanskje ikke vant til å lykkes. Jeg kan ikke det heller, og hvorfor prøve i det hele tatt? For at det her, alle andre klarer det, ikke jeg. Jeg tror egentlig at alt henger sammen, og at vi har en sånn skikkelig urealistisk oppfatning av hvordan livet vårt skal være, og at det skal være en sånn
Nå er jeg her, og så skal jeg dit. Og da blir alt bra. Og så har vi alt det presset på oss sjøl. Jeg tror det er Vet du hva, jeg har Med tre barn og en hund, så er det jo aldri ryddig i huset mitt. Og det er aldri helt reint. Og sånn der. Og noe av det som har brakt meg, tror jeg, den beste helsa i det siste, det er å faktisk kunne sette meg ned og ta en kopp te, og så bare se på rotet, og så vet du hva, det går helt fint. For at det å slutte å ha det presset på seg sjøl til at man måtte ha alt på seg hele tida. Jeg måtte gjøre alt hele tiden. For jeg tror da at hvis man da i tillegg Og så jula, stressmoment nummer én, ikke sant? Sånn for veldig mange. Og så skal man etter det da, er man da full av kortisol, ikke sant? For kroppen er bare her kronisk stressa hele tiden. Og så skal man da legge til, som du sier, stress i form av trening, som er positivt. Men når man allerede er her, og så skal man for gudskjelov ikke hvile, for man skal bare trene, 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 eller hva det er man skal gjøre. Altså, det kan jo ikke være sunt. Jeg tror jo, selv om det er jo et kjempesvært tema, men det henger jo sammen. Det gjør det, uten tvil. Og du ser jo, så hvor mange er det ikke som tenker seg syk, altså fysisk syk også, så det kan jo manifestere seg. Så det er jo ikke noe, det er ikke noe hemmelighet, det. Altså, gruer du deg til noe, så kan du bli ordentlig syk. Har du vært skada før og du bekymrer deg veldig, så kan du jo få det som heter en nocebo-effekt ut av det. Så du kan jo tenke på deg den smerten. Så for eksempel hvis du har fått vondt i ryggen av en markløft før, og du gruer deg, du har virkelig ikke lyst til å gjøre den bevegelsen igjen, så kan det være nok til at du får den type smerte igjen. Sånn at vi er jo veldig mye mer sammensatt enn det vi ønsker å tro. Sånn, jeg møter jo på så mange som refererer til musklene på samme måte som i en anatomibok. Men ja, det stemmer på en viss måte, men kroppen din er jo ikke bare sånn at hvis du drar i den sena, så skjer det her. Ja, hvis du er et kadaver som ligger på et bord under en obduksjon, så er det det. Men i en levende organisme, så er det jo ikke det. Og hodet vårt styrer jo resten, sånn at vi må ha en fin balanse der også. Vi må ha en sunn psykisk helse. Det kan jo et sunt kosthold og en, kall det en aktiv livsstil, men med sunn aktivitet, da, som man trives med å gjøre, vel å merke. Så ikke påføre seg selv det ekstra stresset ved å tvinge seg til å gjøre ting man ikke har lyst til. Altså, liker du å gå tur i skogen, så gjør du det. Da, altså, hvis det er greia di, så ikke stå på en tredemølle eller en stasjonær sykkel i en time hvis du hater det. Da vil du bare føre til ekstra stress, og så kan du få betennelser. Så det er altså generelle smerter, slitasje. Altså, du kan igjen da tenke på deg smerter og ubehag som du kanskje ikke hadde hatt hvis du hadde gjort noe du liker å gjøre, da. Så Og det er så mye gullkorn der, altså. Men også på samme måte også syns man å gå tur i skogen er grisete og møkkete. Og en hørte akkurat nå, jeg har en som kommer og skal ta med begge bikkjene utenat. Jeg har lært meg at i Drammen så er det lov å si bikkje også. Det er visst stygt å si bikkje. Det har snakka jeg Aina om for litt siden, men jeg sier bikkje på Lørenskog hvor jeg er fra. Men i hvert fall, jeg syns det stort sett er veldig ålreit å gå tur i skogen, men jeg liker jo ikke å gjøre meg. Og for de som liksom syns at nei, det her er ikke noe kult, men jeg syns det er skikkelig digg å komme meg inn i treningsstudio, bli inspirert av alle de andre, føle liksom buzzen fra alle de andre. Så ja. Så gønner du på, og så gjør du det som du har lyst til å gjøre, da. Men absolutt. det er en fin balanse, da. Jeg vet ikke hva du tenker, Aina, men liksom i forhold til å inspirere andre, og fin balanse mellom det å inspirere og liksom gi at folk føler skam over at de ikke gjør ting. Nei, altså det er jo Jeg veit ikke derfor helt jeg hvor liksom grensen tenker Nei, altså det er derfor jeg tenker at det er viktig at man snakker om det positive ved å ta litt og litt. Altså, samtidig gjør det som Ja, nå snakker vi jo på en måte mye om det med å gå tur, trening, sånn type ting, så for all del kosthold også, absolutt. Men jeg tenker litt og litt er det beste, tenker jeg. Man faller nok så langt ned da. Nei, det er noe med det. For jeg tenker at sånn som eksempelvis altså i går så på Instagram så bare delte jeg i storyen min 'drikk litt vann'. Eksempelvis på noe av det enkleste du kan gjøre. Det er liksom Ja, men drikk litt vann. Altså kroppen vår er jo et maskineri. Og uten vann så funker vi ikke. Absolutt. Så bare det å
Noe så enkelt som altså det, jeg del, i den da, det var jo en gammel, eller et gammelt innlegg jeg hadde med drikk litt vann, og da skrev jeg et tips jeg så for lenge siden. Og det var å ta en vannflaske og så sette på hårstrikker, fire stykker. Så for hver gang du har drukket den flaska opp, så tar du av en strikk. Og da gjør du det helt til du har fjerna alle strikkene. Og det er jo kjempeenkelt, men kan være veldig vanskelig for mange. Og det er jo veldig vanskelig for mange å få drukket nok vann i løpet av dagen. Så det var liksom sånn, det var jo på en måte et tips som funka da for meg. Og så tenkte jeg, hvorfor ikke dele det med noen? Så det er jo ikke det, altså tenker jeg at det er lett å få, altså tenker jeg at det er lett å føle en skam over at man ikke gjør nok, eller ikke alt mulig rart nok. Men så tenker jeg at ja, det er en balanse mellom hva vi legger ut, hva vi forteller folk, men samtidig så tenker jeg at jeg må jo på en måte også si hva som har hjulpet meg. Og hvis det har hjulpet meg, skal jo ikke noen andre Jeg er ikke ansvarlig for om noen andre skulle føle skam over at jeg deler hva som funka for meg, Nei, hvis du det har rett gir i det. mening. Fordi og grunnen til at jeg sier det her høyt nå, er jo fordi jeg snakker til meg sjøl, fordi at jeg har lett for å føle på det. Altså, å nei, nå sa jeg 'drikk litt vann'. Tenk om det er noen som føler at de ikke har drukket nok vann. Å nei, da er det min feil. Altså, det er eksempelvis da, ikke sant? Men det er jo et fakta, da. Det er jo et faktum at man fort kan tenke sånn. Men så tenker jeg at det er da det er viktig å huske på at ja, men det funker for meg, det tipset her. Og kanskje det hjelper noen andre. De ikke hjelper, de får Det er dessverre ikke Det får ikke jeg gjort Ditt så mye problem. med. Nei, det er jo ikke Du har rett i det, altså. Jeg, Jeg men jeg delte kan, men det noe er helt viktig å si annet. det på en god måte. Ja, men det er jo akkurat det. Men altså, så vet du heller ikke hvem det er du kan snu opp ned livet til, ikke sant? Og det er du Nei. sikkert. Jeg delte en post noe helt annet her om dagen, og jeg hadde et par stykker som bare Jeg føler meg så sett. Og da føler jeg at da er jobben min gjort, altså. Om det enn er et par stykker, eller om det er én, eller om det er 10, eller om det er 100. Det må jo være noe av det mest givende for deg også, Erik, i forhold til jobben din, tenker jeg. Hvis du liksom noen får et sånn derre aha-moment, hvor de bare dette går veien, liksom. Absolutt. Og det, altså igjen, jeg er litt der at jeg syns jo, sånn som Aina var inne på, dette her med skam og dette her med den skyldfølelsen, det, så meg og Aina har jo prata om det ganske mye. Det jeg syns på en måte er noe av det beste, er jo når folk lærer seg at det er helt greit at det ikke er greit. Og så er det sånn som vi har prata om før, og det er sånn, jo, men jeg orker ikke trene. Jeg har ikke noe lyst, formen er ikke det. Men kom, sett foten innafor døra, så prøver man. Begynn på første øvelse på programmet på dagen. Går det bra, så er sannsynligheten ganske stor for at du hopper videre til neste. Hvis ikke, så har du i hvert fall prøvd på det. Du har kommet deg utafor døra. Du har gjort noe, og så er det lov til å ha en dag. Jeg syns jo det er en av de beste tingene, for det liksom får folk til å komme seg gjennom et program og gjøre de, ja, jeg vil kalle det for store tingene. Det er ikke noe problem, men det er de små tingene, for det er så overførbart til andre steder i livet også. For det er sånn, jeg har ikke lyst til å gå på det julebordet, jeg har en kjempedårlig dag. Og så sitter du og så gir du deg sjøl skyldfølelse, du snakker deg selv ned. Altså, hvorfor skal man gjøre det? Altså, har du ikke lyst, har du en kjempedårlig dag, du føler ikke for å være sosial den dagen i det hele tatt, OK, ja, kanskje du kan få deg selv til å sette foten innafor døra og si hei til folk, men hvis du føler at det innen middagen har blitt servert, at jeg har fått nok, så er det greit å si at men vet du hva, unnskyld, trenger ikke gi en begrunnelse, men så jeg må gå. Og ta det som at det er kjempebra. De tingene der er det jeg syns er det desidert beste, fordi folk kan ta det med seg utafor treninga også. For det er jo det med at mine kunder, de er med meg ca. 1 time, 1, 2, 3 ganger i uka. Men det er så mange timer ellers i døgnet, uka, månedene og året også,
Og det er jo det som folk må huske mest på, er jo det at den halvannen timen ish du bruker på trening, ja, den gjør noe for deg, men det er jo resten av døgnet. Altså det er de andre timene som gir det store resultatet. Ja. Du har så rett i det. Det er litt sånn at det liksom handler litt om selvrespekt. Noen ganger så er nytt ikke å møte opp en gang, mens mange ganger så tror jeg at bare ved å møte opp, om det er på trening eller andre del av livet, så tror jeg at du hjelper deg selv. For jo lenger man ikke gjør ting også, jo vanskeligere blir det å da endelig begynne, ikke sant? Men jeg lurte på en ting. Bare for å komme tilbake til det der med nyttårskroppen og nyttårsforsettet. Nei, men nyttårsforsettet var det ikke, det var ikke nyttårskroppen. Nå bikinikroppen, var det Nyttårskroppen! sommerkroppen? Herregud, nyttårskroppen. Ja, men den er litt finere. Men liksom, hva er alternativet? Hvordan ville du vendt på det for at det skal bli For jeg kan tenke meg at det er sikkert på, bare, ja, men jeg har jo det her som nyttårsforsett. Hvordan ville du Eller hva ville du kalt ting istedenfor? Som kanskje kan være litt mer klart, da. Altså, Istedenfor nyttårsforsett? Eller hvordan liker du å se på det? du kan gjerne kalle det for det du vil. Altså, for meg så er det altså, hvilken merkelapp du putter på det, det er ikke det viktigste. Men det er hvordan du på en måte angriper problemet etterpå. Så om du har lyst til å si at du har et nyttårsforsett om å gå ned, altså når du kommer til meg da, og sier at jeg har nyttårsforsett om å gå ned 5 kilo, eksempelvis. Så det viktigste for meg er jo at vi får prata sammen og sett på hvor realistisk ting er. Hva er det du føler at er greit for deg å gjøre, hva har du tid til å gjøre. Altså ha gode forventningsavklaringer, for det er jo det jeg tror de færreste gjør. Altså de har ingen som helst oversikt over hva de har kapasitet til, verken fysisk, tidsmessig eller mentalt. Sånn at de kommer inn, og så skal de plutselig være på trening 2 timer om dagen, 5 dager i uka, og dette her med kosthold og alt dette som vi var igjennom. Og så de har ikke peiling på hvor mye tid eller hvor mye innsats eller viljestyrke for den saks skyld som kreves. Og sånn i forhold til viljestyrke, så er jo ikke det noe vi har uendelig av heller. Den blir jo tømt i løpet av dagen, så fylles den på igjen. Sånn at det er jo det første steget. Altså, få en god plan på ting. Så navnet kan være det samme. Kall det et nyttårsforsett, helårskropp, sommerkropp, rumpekroppen, whatever. Det har ikke noe å si. Det er sånn. I like it. Meg og Aina har jo også prata om dette her. Det er sånn, ja, OK, men man vil dette her. For som Aina nevnte, vi har jo kjent hverandre en stund. Og så ja, jeg vil klare 60 kilo i brystpress. Og så har du aldri rørt en olympisk vektstang eller et sett med hantler i hele livet. Så ja, men OK. Men hvor realistisk er det for deg? Altså, å nå dette målet ditt på 1 måned, 2 måneder? Altså, hvis du sier at jo, jeg har kjempetroa på det, så må jo jeg altså, være litt ufin, så må jeg prøve å sette deg til å gjøre den oppgaven du ønsker å gjøre. Og det kan føles kjipt, og det kan føles veldig bra, men så lenge du gjør det på riktig måte, så tror jeg det funker. Sånn at hvis Aina hadde eksempelvis da hatt lyst til å gjøre 60 kilo i brystpress, jeg legger hun under en stang, og hun presser med stanga tom, og det er bare 20 kilo, hvis det ikke funker, så selvfølgelig, du får kreditt. Du har kjempebra innsats. Du gjorde så godt du kunne med de forutsetningene som du har. Men basert på det her, så tror jeg at det er smart at vi ser på å begynne et par steg tilbake, og så heller jobbe oss framover. Og det er heller det, jeg tror det er mer viktig altså, enn hva du kaller det for noe. Veldig fornuftig. Det liker jeg. Rumpekroppen likte jeg også. Ja, De er så inn i disse dager. jeg Det er så inn. Uff a meg. Ja, nei, men vet du, jeg tror du er inne på noe. Jeg har jo også en Instagram-konto for de som hører på her til vanlig. De vet jo det, som heter Small Steps to Wellness. Altså små skritt til velvære. Og det handler jo om at jeg satt og bare Hva skal jeg kalle denne kontoen, da? Og så var det litt sånn Ja, men det som jeg har gjort, er jo bare små skritt hele veien. Og da blei det plutselig, da blei det, og det har
er så fornøyd med det. Fordi at det er sånn jeg har gjort alt, egentlig. Jeg begynte jo ikke å trene. Nå trener jeg ikke 5 ganger i uka lenger, men det er jo mest fordi at jeg har en ettåring som tar veldig mye energi av meg, men jeg går veldig mye. Men jeg begynte jo ikke med å trene 5 dager i uka. Jeg begynte jo med å kanskje ta to. Ikke sant? Og så satt det. Og så tenkte jeg, en tredje gang kan jeg gjøre. Og så var det noen som sa til meg, du burde egentlig gjøre vekter, for det var jo bare cardio jeg gjorde. Og det vekter i meg, nei, jeg vet ikke om jeg tør det, liksom. Og så er det jo det som jeg har fortsatt med, og mindre cardio, fordi at jeg synes det har vært så kult å få til. Men da begynner man jo ikke å løfte, jeg sliter jo fortsatt med å løfte 4,5 kilo i bicep curls, for det er så svak i armene. Men jeg begynte jo ikke liksom med det heller. Jeg begynte jo sikkert på 3, ikke sant? Fordi at man må begynne der man er, og så kanskje respektere seg sjøl nok også til å, som er litt lettere sagt enn gjort, men respektere seg sjøl nok til å si at jeg har lyst til å også lykkes, kjenne på en følelse at jeg lykkes. Og så kan jeg bygge meg opp derfra og heller utfordre meg sjøl ettersom jeg blir sterkere, da. Ja, det er veldig bra. Det er veldig godt utgangspunkt. Ja, jeg skal melde tilbake når jeg kommer tilbake til der jeg var. Det er et skikkelig fiskepuddingarmer, men man blir sterk av å bære rundt på en ettåring også, som skal bare ha mammaen sin. Det bygger nok muskler, det også. Det gjør Har du faktisk noe? det. Hva sa du for noe? Ja, det gjør faktisk det. Altså, de som ikke har gått rundt og båret på et barn før, de tror de vet, men de vet ikke. Det blir Men sterkt etter hvert, altså. ja, det kjennes. Men så tenker jeg også at så blir de jo de tyngre. Men jeg tenker at det er jo sånn man holder på med vekter også. Man blir jo sterkere, ikke sant? Og så blir de tyngre, og så på en måte så følger man hverandre. Så jeg føler at mens før så ville jeg kanskje hatt skikkelig dårlig samvittighet for at jeg ikke da logga meg på og trente, for jeg trener jo hjemme. Trente alle de dagene i uka. Mens nå så har jeg nok liksom, hva heter det, self-compassion. Altså jeg har selvmedlidenhet med meg selv til å si, vet du hva, du gjør veldig mye annet, det går helt greit. Jeg ser at jeg føler meg sterkere og kjenner meg sterkere, ikke sant, og ser sterkere ut. Men før så ville jeg nok ha gitt meg sjøl skikkelig tilsnakk for å ikke ha vært så flink, liksom. Det tror jeg ikke, jeg tror jeg ikke har så mye for seg. Så begynn der man er, og så liksom å feire seg sjøl for det man får til, og så bygge på derfra. Absolutt. Ja. Kjempeviktig. Det tror Det jeg. er det. Har du noe du har lyst til å legge til, Aina, eller noe som vi har glemt, eller? Jeg føler at Erik har hatt veldig mye gode tips. Ja, jeg òg. Hvilken gymmi Jeg jobber du på kommer da, ikke. Erik? Tar du nye klienter? Det gjør jeg. Jeg er online. Jeg har eget privat studio i Drammen, i tillegg til at jeg er på to andre steder. Da. Men der er det jo sånn at man er nødt til å være medlem for å kunne benytte seg av timene. Men både online-coachinga mi og i mine egne lokaler så trenger man ikke det. Og bonusen, da, hvis man skal kalle det for bonusen i mine lokaler i Drammen, er at det er kun med meg, sånn at hvis det er noen som føler seg litt sånn uggen på å være sammen med andre på treningssenter, så er jo det definitivt et veldig godt sted å starte. For det også er noe man ofte hører, ja, men jeg må bare komme i bedre form først. Så da Ja. slipper man det. Og nei, og jeg tar alltid imot nye kunder. Jeg gjør det. Og jeg tenker sånn at en av fordelene med PT også er at man får jo sin egen personlige heia som cheerleader, da. Heia-person. Det er Som også driver deg fram. Jeg en tror kanskje man Ja, Ja, det er fortsatt. nei, jo, det er også en sånn liten hobbypsykolog. Det er veldig mange som avlaster seg veldig. Og det også er jo altså, jeg syns jo det er veldig hyggelig av og til. Noen ganger så kan det bli litt mye, det spørs litt hva. Men etter 10 år så har jeg hørt veldig mye rart. Så nå går det meste fint, men i starten så var det en del, altså. Men definitivt veldig positivt for PT-kundene, for jeg tror mange trenger det også, å få ut litt frustrasjon ved å løfte vekter, og også bare få lempa av seg ting som man ikke nødvendigvis har lyst til å prate om hjemme. Altså, man kan prate med
samboer, venner, ektefeller om alt. Men av og til så er det litt lettere å bare dumpe ting på noen andre som man kanskje har et ålreit forhold til, da. Som Og det har er en litt sånn ofte Og så er det en tredje person. En person som du vet at det ikke kjenner de andre, for eksempel. Sant. Det er noe Det med det. også. Vi kan jo, eller vi skal skrive ned Insta-kontoen din, Erik, og så gjør vi det samme med kanskje, ikke kanskje, men vi gjør det samme med kontaktinfo. Det kan dere gjerne gjøre. Sånn at, at det er mulig for folk som bor i nærheten til Sant. å Ja. Det tenker jeg er veldig viktig. Det er også veldig Og hyggelig. Jeg setter veldig stor pris på det, altså. Jeg gjør det. så er det noe med at vi trenger ikke å nødvendigvis å vente til etter jul heller. Vi trenger ikke å vente til mandag. Vi trenger ikke å vente til neste måned. Vi kan, hvis vi har lyst til å endre noe, så kan vi faktisk begynne nå. Det tenker jeg må være fornuftig å avslutte med. At det er aldri, aldri at vi kan liksom, fordi at hvis vi gjør det til en mindre greie, så er det kanskje litt grann lettere å komme seg over den dørstokken, tror jeg da. Tror Ja, jeg tusen også. takk for at du tok deg tid til å komme til oss, Erik. Jo, bare hyggelig. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var Bare veldig hyggelig. Veldig fint å Ja, ha deg så med. bra. Så bra. Takk. Ja, det syns jeg. Jeg skal sikkert få en baby som har våkna fra duppen sin nå, så nå er det på igjen med leking og herjing og ja, matlaging og sånne morsomme ting som er når man er på mammaperm. Men det er bare fint. Det er bare fint. Vi er veldig, veldig aktive. Veldig aktive. Nei, men tusen takk, Erik. Vi legger ut all informasjon om hvordan folk kan kontakte deg. For jeg kjenner at Drammen er litt langt unna England akkurat nå. Jeg skulle gjerne Unna vært kunde, for London, jeg ja. tror at man Det var litt Det langt unna. var veldig litt. Litt langt unna. Flytoget går rett til Drammen, gjør det ikke det? Nei, Det men jeg kjenner at man gir jo liksom litt mer av seg sjøl også når man trener med én person. Man vil jo liksom vise at man er flink, så jeg tror at det kan være veldig fornuftig også å investere i seg sjøl noen PT-timer. Kanskje det kan være en julegave til seg sjøl, eller at man sier at det her ønsker jeg meg faktisk til jul fra noen andre. Fordi at jeg tror at å ha sin egen personlige heiagjeng tror jeg gjør da at man gir litt mer. Og man har ikke lyst til å skuffe den andre personen heller, selv om du blir jo ikke skuffa, du, men man føler kanskje litt at vet du hva, nå skal jeg vise meg sjøl, jeg skal vise treneren min at dette her kan jeg. Ja. Jeg tror det kan være fornuftig. Absolutt. Yes, nei, men da takker vi for oss, eller? Ja, skal vi det? Yes. Ja. Greit. Den er god. Takk for oss. Tusen takk for meg. Ha Ha det. det. Du har nå hørt på Morgenpodden med Aina og Mari. Hvis du liker det du hørte, så setter vi stor pris på 5 stjerner i boka, og vi vil også veldig gjerne høre fra deg om hva du syns vi skal snakke om neste gang. Hei så lenge.